det er det som jeg liker godt med bokbinding, at det er håndverk. Jeg jobber veldig mye med data i jobben som lærer i videregående. Og jeg har alltid likt å bruke hendene, og bokbinding det er litt meditativt fordi det går sent. Og man må bruke teknikker som har blitt brukt, som sagt, i minst 500 år. Når jeg skal arbeide med onlays, altså lage bilder ved å legge mange forskjellige skinnfarger oppå en annen, så må det være tynt som papir, og justere tykkelsen med denne lille skruen her. Ta litt om gangen. Holde på til jeg får den tykkelsen jeg vil ha. Jeg har i grunnen aldri tatt tiden det tar å lage en sånn bok. Jeg har begynt et par ganger, men så har jeg glemt det ut. Men jeg regner med at det tar i alle fall 100 timer ifra jeg begynner med å designe til boka er ferdig og i boks. Skinnet, det er geiteskinn. Det er det som er det gjeveste. Du kan også bruke andre typer skinn, saueskinn, til og med av gris og storfe, men geiteskinn er liksom det som er det gjeveste og beste å arbeide med. Dette er Buckram. Det er slekt i boka når jeg lager bokser til bøkene. Det kan også bokes til selve bokinnbindingen. Disse første her er laget av en som heter Christopher Weimann. Hervé Dugas i Marseille lager disse. Kati Saveljeva i St. Petersburg. Natalia Dragunova, Kiev. Dette her er den siste designinnbindingen jeg lagde. Det er ferdig rett før jul. Det er den så opprinnelig slik ut. Det er et samarbeid mellom forfatteren Helge Torvund og fotografen Ingvar Moi med dikt og halvabstrakte fotografier ifra Jæren i forskjellige stemninger. Det var en bok som jeg syntes fortjente en skikkelig innbinding, eller designinnbinding, så da ender opp slik som dette her.
Her jo da alt lagt av i skinn. Med forskjellige grunnskinn. En farge som heter blackberry, grått, gult og purpur. Og alt dette her er sånn papirtynne skinnbiter som er lint på og presset. Så dette her danner jo da et stort bilde når man gjør det slik.